Ladies and gentlemen, we are now arriving at, you know what I'm saying. Vi är surfande. Til å vokse opp her, og surfe denne bølgen siden jeg var pitteliten. Så det har jo egentlig ganske naturlig kommet til det favorittplassen min. Første bølge. Jeg ble nesten... Jeg hadde ikke egentlig så masse valg. Eller... Mors og fars hadde startet en surfcamp. Hvis jeg hadde en surfcamp, så måtte jeg jo i hvert fall prøve det. Jeg husker bare, man husker bare egentlig bare den følelsen, den man har nå i dag også, hver bølge. Familien min nå på ferie i Kalifornien, mens jeg her hjemme og koser meg. Det eneste vi faen må gjøre er å surfe. Helvete. Hvis man surfer så mye, så vet man liksom ikke hva man skal gjøre når det ikke er bølge. Da får man liksom... Det er syk i hodet. Tror jeg. Jeg vet ikke. I hvert fall det er. Jeg gikk et år på byggfag. Ja. Det var det. Så fant jeg ut at skolen var ikke veien å gå. I hvert fall nå. Så visste jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre. Så fant jeg ut at jeg løs surf. Det var det jeg gjorde. Jeg har akkurat kommet inn fra å sjekke bølgene, og så, jeg vet ikke om det er vits å ta med, men vi ser tre stykker her i boksen. Vent da, faen. Thank you.
up, rednecks? It's me, your boy, Trump. Tenker du at det var fortsatt på skolen? Ja. It's the fucking best thing I've ever done, man. Hvorfor det? Uten å høres ut som en jævla filosof, så føler jeg meg bedre her. Og bedre rundt folk. Så egentlig nå, så livet smiler, you know? Jeg chiller. Det gjør man ikke når jeg er på skolen. Da er det litt mer, mindre surfing, mer bullshit, og da blir livet bare egentlig kjedelig. It's very not nice. Man trenger ikke å ha så mye annet. Man kan jobbe for å ha større surf, større bølge, større wipeouts og så. Det er artig å jobbe med seg selv, altså jobbe med sin egen surfing, liksom. I fremtiden. Jeg har ingen aning. Litt aning, men ikke så mye aning egentlig. Tar det som det kommer, egentlig. Prøv å surfe, da. Det er målet. Surfe er artig. Vær med kompisene.